tøflere enn kollegaen i julegave. Fem flawless. Jeg sa til denne kollegaen min at jeg har ikke tøfler, eller jeg mister dem. Ellers blir de ødelagt, eller altså, jeg klarer ikke å ta vare på en dritt, ikke sant? Det er sikkert ikke jeg rett igjen. Tror du faen ikke hun satt sånn jeg har strikket tøfler til meg? Win! I dag, dere, så skal vi prate om været, nyheterne, Aspen. Jeg har kjøpt meg litt sushi, fordi at for veldig lenge siden, faktisk i den leiligheten her da, som jeg tenker på om, så lagde jeg en mukbang. Og for dere som ikke vet hva en mukbang er, så er det at man sitter og spiser. Altså, greia er egentlig at det er egentlig et sånt her, hva er det det heter, asiatiske land. Det er liksom Asia som har funnet opp den trenden her på YouTube, og det er egentlig basically at det skal føles ut som at vi sitter på samme bord. Så jeg har liksom prøvd å, vet ikke om det føles jo sånn, jeg har date nå. Og så skal man på en måte ikke snakke så mye. Man skal helst ikke redigere disse videoene her så spesielt mye. Man skal ikke klippe så mye, for at det skal føles så ekte, ikke sant? Shut the fuck up! Jeg har pokt katten til naboen her. Nå stod det i gangen og frøs så fælt. Jeg klarte ikke bare å la den gå. Men det passer seg ikke nå. Kan du gå? Det er så jævlig ekkelt når katter bare ser i enda et rom, bare sånn. Bare sånn. Ikke sitt sånn. Nei, det er ingenting der. Men ja, basically, det er greit. Det skal se ut som at vi sitter på en date, eller ikke date, men ja, venner, whatever. Og det er veldig mange som også smatter. Altså, skriver du mukbang, så kommer det opp veldig gjerne små, små asiatiske damer med et bord fylt med mat. Og så hører du sånn. Du, cola, ikke sant? Nei, ikke det som er greia mi da, eller det som har blitt, det har blitt en ganske stor greie i Sverige. Folk har begynt å gjøre det om til sånne her, de ekleste mukbangene du kan, altså prater om ikke noe spesielt og sånn. Men jeg har i hvert fall kjøpt meg sushi, fordi at vi har verdens beste sushi sted rett her oppe i gata. Må jeg slette deg ut? Må jeg det? Ja, du vil vel ha fisken min, tenker jeg. Au! Ja. Hvor sikkert? Sånn, nå kan du gå. Vær snill, pusse katt. Jeg skal kose meg det etterpå. Dette her går ikke. Jeg får så mye katt over på meg. Kom da. Kom, pys. Kom. Kom da. Gå. Gå. Kom, pys. Kom. Kom, pys. Sånn, da var jeg tilbake. Da fikk jeg katta ut. Og katta satt fast i genseren min i det jeg skulle ta katten ut fra døra. Satt den fast. Nå måtte jeg ta meg hele jakka. Å, det var ikke måte på, ikke sant? Ok. Jeg stilte dere i hvert fall et spørsmål på Instagram, hvor jeg spurte dere om det var noe spesielt dere ønsket at jeg skulle snakke om. Da er det veldig mange som vil at jeg skal snakke om boats. Greia med boats, altså, nå skal ikke jeg si liksom, sånn er det, og sånn er det, og sånn er det, men det som veldig, veldig mange glemmer da, det er jo det at boats er en dramaserie, og det er veldig mange som har skrevet til meg, både på mail og liksom overalt. Hvorfor i helvete fikk jeg så lite soyasaus? Ja, veldig griske jævlig. Det er veldig mange som har klikket på meg, som har sendt meg drapstrusler og sånn. Men husk at det er en dramaserie. Du må ikke tro at alt det du ser er som det er, på en måte da. Og så kjenner jo dere meg, dere vet jo hvordan jeg er som person. Så jeg vil ikke si for mye om det. Hvordan forbereder du deg for en video? Altså, jeg forbereder meg svært lite. Jeg tror faktisk at, la meg bare si, jeg snakker med munnen, takker du ikke det? Så finnes det så kryss her et sted. Jeg tror faktisk at denne videoen her er den jeg forberedte meg mest til. På sånn 2 måneder. Det jeg gjorde var at jeg satte bordet så det ser rett ut. Viktig. Og studiolampene. Og kamera. Høyden. That's it! Altså, det jeg liksom forbereder meg mest til med en video, det er for eksempel hvis jeg har under dyna, eller jeg spør dere nå, fordi da finner jeg frem der kommentaren er. Akkurat som nå. Nå var jeg for eksempel på Nozomi, som det heter. Det stedet der oppe, hvor de har sushi. Og jeg kom inn sånn her, på håret, utsminka, jeg gikk i den grensen her. Det er veldig, veldig sjeldent at jeg tenker på hva jeg har på meg i en video. Eneste gang jeg gjør det er at jeg skal filme flere videoer på en dag, da har jeg som regel ikke samme grenser på. Så man liksom skal få en oppfatning av at, oi, du har spilt inn det her på samme dag.
Sånn skjønner jeg. Så jeg har fått et spørsmål om hvorfor jeg ikke lager sminkevideoer. Det er egentlig bare blitt sånn, fordi at jeg elsker å sminke meg og sånn. Jeg synes det er dritgøy å kjøpe sminke og eksperimentere med sminke og sånn. Men jeg tror det egentlig bare handler om at jeg vil være en karakter på nettet. Fordi at hvis jeg ser for dere da, hvis jeg plutselig skal begynne å sette meg ned og begynne å fortelle om hvordan jeg sminker meg, så blir jeg på en måte litt sånn... Jeg vet ikke, jeg kan ikke se for meg på YouTube i den kategorien, hvis dere skjønner. Jeg føler på en måte at jeg ødelegger meg selv litt da. Pluss at jeg selv hater å se på at andre sminker seg, det er det jeg finner minst interessant på YouTube. Og da vil jeg jo ikke sitte og gjøre det selv. Og så vil jeg ikke sitte og forklare hvordan jeg sminker meg. Jeg vet ikke. Pluss at jeg tror ikke dere hadde brydd dere om jeg hadde laget sminkevideoer eller ikke, fordi... Eller om jeg hadde laget sminkevideoer. For jeg kan jo ikke sminke... Eller jeg kan jo sminke meg, men jeg gjør jo ikke noe spesielt, liksom. Ja. Dette er faen meg noe av det beste jeg vet. Avokado. Men jeg suger jo. Jeg driver og lærer meg hvordan jeg gjør det. Nigiri heter det her, og det er ris og avokado. Det er porno. Ja. Så jeg tror på en måte ikke at dere hadde hatt noe liksom... Dere hadde ikke hatt noe nytte av det da. Jeg er så jævlig fin med en spiffin. Så er det en som spør om hvordan man starter en YouTube-kanal. Og det er jo bare å registrere Google Plus-account, det, så har du en YouTube-kanal, liksom. Men før da, så var det på en måte litt enklere og ikke enklere. For det jeg mener enklere før da, det var at da var det på en måte ikke så mange YouTuber i Norge, så du visste på en måte ikke helt hva kriteriene var, eller hva standarden var, og så videre. Og det som ikke var så enkelt før var på grunn av det, og da er det vanskeligere å starte opp, kan være. Jeg har laget 3-4 sminkevideoer, liksom. Det var en av de første videoene jeg lagde, og jeg hadde What's in my bag, og What's on my iPhone, og jeg lagde smoke-eyed tutorial, og jeg lagde... Altså, jeg var jo bare, what? Jeg vet ikke, jeg tror det var fordi at jeg prøvde å selge meg litt på YouTube. Prøve å gjøre det som alle andre gjorde, fordi at jeg så at det funket på alle andre, og så videre. Men jeg tror egentlig, altså det finnes jo to måter å gå fram på da, som jeg tenker på nå. Og den ene er jo det at ikke sammenligne deg selv med noen andre YouTubere, bare lag deg en bruker. Og så filmer du deg selv, introduksjonsvideo kanskje. Jeg har en video om hvordan bli YouTuber, eller sånn som jeg lagde for 2 år siden, eller 1,5 år siden, eller sånn sånn. Jeg kan linke den i beskrivelsen, så kan dere se den videoen. Det er litt sånn kødd da, men så enten bare gønn på med det du har lyst til, eller så kan du sette deg opp en liten mål, en liten plan, eller et lite mål om hvordan du vil at YouTube-en din skal være, hvor mange videoer du ønsker i uka, bla bla, men ikke sett deg for høye mål, altså YouTube skal være en morsom ting, det skal ikke være en jobb fra og med dag 1, for det kan bli litt skummelt. For da kan man miste fort i motivasjon. Interesse. Jeg vet ikke, jeg har vært dritlenge på jobb i dag, og jeg er så trøtt og sliten. Klokka er 9, så jeg begynner å bli litt sånn. Og så er det fryktelig mange som har spurt meg om hva jeg synes om valget i USA. Jeg vet ikke helt hva jeg skal svare, fordi at så lenge det ikke går ut over meg, så bryr jeg meg ikke. Jeg vet ikke om det er tragisk eller dumt, men... Så lenge ikke det går ut av meg eller noen jeg kjenner. Og så var det så jævlig gøy, fordi jeg har vært på Nobels fredsprisen. Og det er faktisk en ganske stor greie, fant jeg ut når jeg først satt der. Og da var det så gøy fordi at han, Conn og Brian, for dere er litt eldre, dere vet hvem jeg prater om. Han var jo hosten. Og så snakket han til... Han som vant den kolumbianske presidenten, og så sa han liksom sånn, du har klart å samle ditt land, superbra, kan du være snill å komme til mitt, nei, kan du være snill å komme til landet mitt og hjelpe mitt land? For da ville han på en måte at, ja, hjelp meg å fikse mitt land fordi Donald Trump
Han ville ikke ha Donald Trump som statsminister. Nei, som statsminister. Og det synes jeg var sykt gøy, at han, at han har sånn humor. Det var ikke det som var poenget. Poenget er at, jeg vet ikke, jeg tror jeg heide på Hillary fordi at jeg har hørt minst dritt om henne. Selv om alle sier at de er like drit, de er like ille. Det hun har gjort er kanskje ikke så grovt, men det er veldig slemt, eller etter faen. Men altså, det effekterer ikke meg, så jeg vet ikke. Ok, jeg bare spør dere. Effektere, er det et ord? Fordi det er noe jeg bruker hele tiden. Hvis du bare kunne brukt ett sminkeprodukt resten av livet, hvilket og hvorfor? Ok, da tenker jeg nøye om. Jeg vet ikke, jeg tror jeg hadde sett ræva ut med bare ett sminkeprodukt. Så jeg tror ikke jeg hadde valgt en dritt da, for å si det sånn. Ellers så kan jeg jo snakke litt om hvordan jeg har det. Og akkurat nå for tiden, så er det ikke så veldig bra. Det er den 16. desember i dag, hvis det er noe mening. Jeg holder på å gå inn i en depresjon, tror jeg. Så det er derfor jeg på en måte prøver å lage mest mulig videoer nå. Få ting litt unna, tilfelle jeg går inn i en veldig dyp depresjon. Fordi da, det eneste jeg gjør er at jeg sover. Så jeg på en måte bare får gjort. Ikke sånn at det er slitsomt å... Jo, det er slitsomt, men... Ikke som at jeg bare vil få det unna gjort. Altså, jeg vil jo gjøre dette. Jeg vil jo ha en mukbang, liksom. Det er ikke det. Men dere, ja, dere forstår poenget mitt. Jeg krangler mye med venner og familie. Og jeg er generelt low energy, yes. Low energy. For det var liksom sånn... Jeg satt på jobb i sted og hadde drit med energi i kroppen. Men hodet mitt og liksom øynene mine gikk sånn helt igjen sånn... Og sånn skal det ikke være når du jobber i en barnehage. Så jeg har veldig lite energi, og jeg har veldig lite lyst til noe. Det eneste jeg vil er å sove og høre på dritende musikk. Mye tanker, og Gunvor flytter ut her fra januar. Grunnen til det var bare det at altså, det er mange som har lurt på hvorfor det er en andre video, og bla bla bla. Det bare det har blitt sånn at jeg, Camilla og Gunvor kom ikke overens. Og sånn er det med enkelte. Og det er veldig vanskelig å bo tre jenter på ett sted. For da blir det, kan det bli litt sånn. Jeg og Camilla, vi har kanskje funnet en som vi begge kjenner. Som skal flytte inn hit. Og hvis ikke hun kan, så må vi finne en ny person. Og da blir det, som vi tror, en person vi ikke kjenner. Og det kan bli veldig... Altså, jeg gruer meg litt til det da. Fordi at å få en ny person på det stedet du føler deg mest trygg, kan være litt skummelt. Jeg orker ikke mer akkurat, faktisk. Fordi jeg var ikke så sulten. Jeg fikk sånn godteriposeting-tang i sted. Så jeg sitter og spist sjokolade og marsipan dritlenge nå. Så jeg ble litt kvalm, så jeg orker ikke. Men jeg kan jo bare snakke ferdig da. Oi, så jeg gruer meg litt til det, og jeg håper egentlig at utfallet blir at vi snakker med noen som vi kjenner da, som kan flytte inn her. Jeg vet ikke helt hva mer jeg skal si. Beklager om at dette ble en veldig kjedelig video, men dere kan jo skrive spørsmål til mukbang nummer to, om dere vil ha det, om dere vil ha fortsettelser. Fortsettelse, for det blir jo på en måte en litt sånn her girl talk, der jeg får vite litt sånn inside information. Ellers da, vi har ikke skaffet oss juletre da, vi har ikke dritt julepynt her faktisk, så det er litt deprimerende det i seg selv da, så kanskje jeg burde ta med litt julepynt tilbake. Men da er det jo etter julaften da. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, hvis dere gjorde det. Legg en tommel opp, og så gjerne skriv i kommentarfeltet om dere ønsker, eller om videoen ønsker, eller kommentarer, eller spørsmål, herregud, jeg er helt fjern, til en ny mukbang nummer to. Yeah! Så snakkes vi. Ha det.